skal jeg vise dere favorittrommet mitt i leiligheten vår. Kontoret mitt, vil jeg kalle det, for det her jeg står og tar alle selfiesene mine. I nyoppusset leilighet på Holmenkollen bor Linni Meister sammen med mennene i hennes liv. Det er kjekst, da. Det er jo da familien min, min fantastiske sønn, som er fylt 10 år. Og så er det jo forloveden min, som har fylt 23 nå. Litt så stor! Du er jo absolutt en av mine beste venner, i tillegg til at vi er kjærester. Og bonuspappa Ron tar du virkelig på alvor. Ta Dennis her for deg. Dennis er jo en fantastisk gutt som jeg har blitt veldig, veldig, veldig glad i. Og hvis du skal ha på lydgutten min, så må du ha på de der øretelefonene. For 2 år siden forlovet de seg, og 3 ganger har de brutt forlovelsen. For alt er ikke så rosenrødt som man kan få inntrykk av. Vi er jo fortsatt forlovet. Jeg tror at i de fleste forhold så har man jo ups and downs. Så har brutt forlovelsen 3 ganger, da. Det er enten veldig, veldig mye kjærlighet, eller så er det veldig mye irritasjon. Hos deg i hvert fall. Ja, i like så. Vi har hatt våre episoder, men vi har kommet oss gjennom alt. Kjærligheten seirer, tydeligvis. Og godt er det. Altså, med du nevnte hendelser, vi har ikke vært utro. Ingen av oss. Så... Ja, det... Jesse, meg. Ja, det høres ofte ut som at du snakker om at vi har vært utro, begge to. Når du sier vi har hatt våre hendelser. Men jeg ser på ting som utroskap som ikke du gjør, da. Ja, det har jeg sett på med deg også, men ingen av oss har vært fysisk utro. Nei. Jeg føler at folk bare gir opp slett, og det har vi jo enda ikke gjort etter 4 år. Uansett om vi har våre krangler og uenigheter, så vet vi også at når vi først har det bra, så er vi det best. Vi er veldig flinke til å pleie kjærligheten, føler jeg. Det er en gave Niklas får av meg hver bursdag. Det er et sjekkhefte med forskjellige ting man kan gjøre sammen. Den er morsom. Ja, jeg holdt på å si at du er litt romantisk av det, men det er du jo ikke. Det er jeg som er det.